Det tetter seg til på toppen av Premier League-tabellen, og Afrikamesterskapet nærmer seg. Her er pausepraten mandag 29. november ved Mari Lunde. På lørdag vant Liverpool enkelt 4-0 mot Southampton på Anfield. To mål fra Diogo Jota, ett mål fra Thiago Alcantara og ett fra Virgil van Dijk sørget for målfest og tre poeng. Klopp sa dette etter kampen da han fikk spørsmål om Jottas bidrag. Yeah, Diogo, exceptional player, exceptional boy. Was for us 2 years ago. 2 years ago? One and a half, I don't know. Maybe 2 times. 1.5 years ago. Yeah. Yeah. So perfect signing because he has everything what a Liverpool player on this squad needs. He has the technical skills. He has the physical skills, and he's very smart and can learn all the tactical stuff pretty quick. On top of that, he can play all three positions. If you put me in a 4-2-3-1, we could play him the 10. So it's very helpful, has the speed, has the desire to finish situations off, and really good. So I think his goal-scoring record is pretty impressive, if I'm right. Unfortunately, he had a big injury last year, and that is never helpful. But he's back, thank God, yeah, fits really well in this team, and I'm really happy for him. Actually, today I thought they could have made a slightly better decision before he then scored. Maybe was smart enough to wait for the next ball that he can finish it off easier. But I thought we should have scored with the situation before already. But all good, and Diogo is a good player. Chelsea tok imot Manchester United på Stamford Bridge lørdag kveld, og kampen endte med poengdeling. Tidligere samme dag vant Manchester City 2-1 over West Ham. Det betyr at det er kjempetett på toppen av tabellen, og at det fortsatt ligger godt til rette for den fantastiske titelkampen mange spådde tidlig i sesongen. Chelsea troner fortsatt på førsteplass, men den lille luka de hadde sikret seg er borte. London-laget har 30 poeng, Manchester City 29 og Liverpool 28. De tre har en liten luke ned til West Ham og Arsenal, begge med 23 poeng. Ingen lag i ligaen har skåret flere mål enn Liverpools 39. De røde har en positiv målforskjell på 28 mål. Chelsea sin målforskjell er på 26 pluss mål, og Manchester City sin på 20. West Ham har også en positiv målforskjell på 8 pluss mål, men det er faktisk bare disse fire lagene som har en positiv målforskjell, når mer enn en tredjedel av årets ligasesong er spilt. Liverpools 39 mål betyr at de i gjennomsnitt har skåret 3 mål i hver kamp. På onsdag går Merseyside Derby av stabelen, og Rafa Benitez og Everton tapte generalprøven borte mot Brentford på søndag. Det ble Evertons femte tap og deres 6 siste ligakamper. Det var straffespark fra Ivan Toney som sørget for at London-laget tok alle poengene, og det var veldig dårlig stemning i borteseksjonen. Everton er nå nede på en 14. plass på tabellen. Afrikamesterskapet kommer stadig nærmere. Mesterskapet spilles i Kamerun i januar og februar, og Liverpool vil miste Mohamed Salah, Sadio Mané og Naby Keita i en periode. Det store spørsmålet er for hvor lenge. Ifølge FIFAs regelverk må klubbene frigi spillere til mesterskap senest mandagen før uken der turneringen starter. Guinea og Senegal spiller sine første kamper mandag 10. januar, og Egypt spiller den 11. januar. Dermed lever håpet om at Liverpool kan holde på sine spillere frem til mandag 3. januar. Og med det får de med seg de veldig viktige bortekampene mot Leicester 28. desember og Chelsea 2. januar. Spillerne vil helt sikkert gå glipp av FA-cupens 3. runde, hjemmekampen mot Brentford og bortekampen mot Crystal Palace i Premier League, samt 2 mulige semifinaler i Liga-cupen. I helgen kom Storbritannias statsminister Boris Johnson med nye innreiseregler til England. Absolutt alle som kommer til landet nå må ta en PCR-test senest innen 2 dager etter ankomst. Man må også sitte i karantene frem til man får svar på denne testen. Det vil si at det vil være veldig lurt å ta test så fort man ankommer landet, om man så gjør det på flyplassen eller når man kommer inn til byen. På liverpool.no forsøker vi å holde dere oppdatert på gjeldende reiseråd, men vi anbefaler også at reisende holder øye med myndighetenes hjemmesider for alle regler. De finner man på gov.uk. Du har lyttet til pausepraten «Det siste døgnet med Liverpool» fra Liverpool Supporterklubb Norge. For flere Liverpool-nyheter kan du besøke liverpool.no.